Nå begynt. Vet du hva? Jeg ser det. Jeg skulle egentlig hatt medalje. Skulle du? Mm. Jeg synes du skulle hatt en medalje. Jeg har hatt et langt løp nå. Har du? Ja. Jeg har fått mange skader underveis. Å, fortell. Og jeg har vært grådig tålmodig. Utholdende, vil jeg si. Ja, det kan jeg fastslå. Så jeg skulle egentlig hatt en medalje. Du kunne få 2, egentlig. Bare 2. Jeg har ikke hud på littertåene mi, visste du det? Mm? Jeg har ikke hud. Så du hud på lille tåen? Nei. Så skjedd? Det sier hodet til tåene. Så hver kveld når jeg ligger med tåene ned, Ja. så svir det grusomt. Og faren min ville ha sagt det. Det svir enormt. Det er godt om jeg kan ha en sånn slumber party, darling.